462, der har vi en kjegle, og den kjegla er egentlig en sånn iskjeks. Der vi får oppgitt at diameteren er 6 cm, og høyden i kjegla er 10 cm. Du skal fylle med is helt opp til kanten, og vi skal finne ut hvor mye is går det, og det betyr å regne volumet av kjegla. Og volumet av kjegla er egentlig volumet av en sylinder, pi r i andre ganger h, men vi deler på 3. Så da setter vi inn det vi vet. V er lik pi ganger r, som da er 3, det må vi passe på. 3 i andre ganger høyden, som var 10. Når vi kakker dette her inn på kalkulatoren, så har jeg fått 94,2 kubikkcentimeter. Kan vi runde av til 94 kubikkcentimeter. I fasiten så står det 9,4 centiliter, og det er fordi at sammenhengen mellom kubikkcentimeter og centiliter at vi deler på 10. Men det er helt greit det svaret her også. Rett. 463. Her har vi en ny kjegle. Prøv å tegne opp den. Sånn. Den har en høyde på 12,4 cm. Radiusen, her var det radiusen vi fikk oppgitt, 3,4 cm. Finn volum. Gjør samme som i stad. V er lik pi r i andre ganger h. Trenger ikke å skrive gangetegn. Del på 3. Putter inn pi ganger 3,4 i andre ganger 12,4 i andre. Kakker inn på kalkulator. Da fikk jeg noe sånn som 150 kubikkcentimeter. Det var A. B. Hvor lang er sidekanten? Og hvor er sidekanten? Jo, sidekanten, det er den siden der. Og hvis dere ser godt etter, så vil dere se at vi har en rettvinklet trekant. Der vi tar og prøver å tegne den trekanten for seg. Sånn. Da har vi radiusen på 3,4 her. Vi har den høyden som var 12,4. Da må vi viske litt. 12,4. Og så har vi sidekanten som vi kan kalle S. Og vi har en rettvinklet trekant. Vi ser at S er hypotenusen i den trekanten, så her kan vi bruke Pythagoras. H i andre er lik K i andre pluss K i andre. Altså 3,4 i andre pluss 12,4 i andre. Så hypotenusen er da lik kvadratrota av 3,4 i andre pluss 12,4 i andre. Når vi kakker det inn på kalkulator, tar kvadratrot, så ender vi opp på 12,85 cm, som vi kan runde av til 12,9 cm. Så der har vi altså sidekanten. Jepp. Da er det oppgave C, og da må jeg jobbe litt her oppe, og viske litt bort. Vi skal nå finne areal av overflata, og da må vi rett og slett sette opp formelen for det. Og overflata i kjegle er pi r i andre, for det er den sirkelen som ligger i bunn eller topp, om du vil. Pluss pi ganger r ganger s. Og radien har vi, og s den har vi regnet ut her nede. 12,9 centimeter. Det var hypotenusen i den trekanten vi jobber med. Så s er lik 12,9. Så da regner vi ut da. O er lik pi ganger 3,4 i andre pluss pi ganger 3,4 ganger 12,9.
og vi jobber i centimeter, så svaret må bli i kvadratcentimeter. Kakker inn på kalkulatoren, får 173,57 kvadratcentimeter. Det kan vi runde av til 174 kvadratcentimeter. Så der har vi den.